Det er 2 år siden vi møttes sist, i hvert fall svært mange av oss. Jeg har jo vært her flere ganger. 2 ganger her på Thomas-skolen, og et par ganger ned i sentrum. Det var de første gangene. Da Bjørn Sæther ringte meg her tidligere og spurte om jeg kunne komme hit og snakke om noe, så valgte jeg å snakke om et tema som jeg arbeider med på senteret. Det er forhold omkring det som vi kaller Oslo-prosessen. Årsaken til at vi er opptatt av denne såkalte Oslo-prosessen, det er at for det første så var dette selve lokomotivet når det gjaldt å fremstille Norge som en fredsskapende nasjon, fredsnasjonen Norge, som skapte fred over hele verden, og som delte ut fredspriser til de som da skapte fred på vegne av noen et eller annet sted i verden. Og når det gjaldt Israel-Palestina-konflikten, så husker dere at vi hadde en prosess, først hemmelig, senere offentlig, som vi kalte Oslo-prosessen, hvor man forhandlet frem det som kalles Oslo-avtalene, og som startet en såkalt fredsprosess. Og det er den fredsprosessen vi slåss med ennå, som skriver seg tilbake til forhandlingene i 1993. Egentlig går dette samarbeidet lenger tilbake. Kom inn. Beklager. Det er ingenting å beklage her. Vær så god, finn deg et sete. Vi har nettopp begynt så vidt. Kontaktene som knytter seg til Oslo-avtalene, de skriver seg helt tilbake til slutten av 80-tallet, hvor vi i Norge hadde en meget aktiv ambassadør i Tunisia. Han het Hans Wilhelm Longva, var ambassadør i Tunisia i mange år. Det var på et tidspunkt hvor også PLO holdt til samme steds. De var jo jaget ut av, først ut av Jordan og senere ut av Libanon, og endte opp i Tunisia, hvor de levde et litt tilbaketrukket liv, som de forsøkte å aktivisere ved hjelp av internasjonal terror. Og fra den tiden vi fikk disse mange flykapringene og disse terroraksjonene, som skremte vettet av vestlige regjeringer. Det førte til at man fattet en interesse for den organisasjonen, man ville prøve å internalisere den i det internasjonale samfunnet og få gitt den en rolle som gjorde at man kunne slippe denne her villmannspolitikken til Arafat med internasjonal terror. Alle husker jo terroren som gikk tilbake til olympiaden i München, og alle flykapringene og disse terroraksjonene på europeiske flyplasser. Dette var man interessert i å prøve å få en slutt på. Noen regjeringer, blant annet den italienske, hadde inngått avtale med dem om at Italia skulle være et fristed for disse folkene dersom Italia unnslapp terror. Det var slike avtaler rundt omkring. Ambassadør Longva tok kontakt med Yasser Arafat i Tunisia og fikk etablert en linje, ikke en forhandlingslinje, men en kontaktlinje den gang, som etter hvert utviklet seg slik at man greide å skape diplomatisk kontakt mellom PLO i Tunisia og israelske myndigheter i Jerusalem. Denne hemmelige kontakten utviklet seg etter hvert til at vi fikk i stand forhandlinger, avtaleforhandlinger om en mulig fredsløsning. Det var det som i første omgang endte opp med undertegningen av den første prinsippavtalen mellom PLO og israelske myndigheter i Oslo i 1993.
Til da hadde disse forhandlingene vært hemmelige, men så ble de veldig offentlige. Og USA var blitt koblet inn i denne prosessen, og den endelige undertegningen av prinsippavtalen, som vi kaller Oslo 1, skjedde på plenen foran Det hvite hus senere samme år. Skal vi se om vi klarer å få... Ja, dette fungerer. Jeg skal gjennomgå litt grann om hva denne forhandlingsprosessen dreide seg om, hva den resulterte i, og komme tilbake til de problemene som vi sliter med i forhold til Oslo-prosessen i dag. Jeg har hentet noen definisjoner av den ut av Store norske leksikon. Her har de forskjøvet seg litt, men dette er kort sagt en diplomatisk prosess, en kontakt mellom PLO og Israel som gikk via Norge som fredsskapende nasjon, som Gaddafi som det kalles, og som på 90-tallet, og som i første omgang endte med vedtak av Oslo 1-avtalen, som er en prinsippavtale som fastsetter de prinsippene som skal gjelde for den videre kontakten og forhandlingene mellom PLO, som representerte palestinerne, og den israelske regjeringen. Her ser vi bilder av de to undertegningsseremoniene. Dette er en definisjon, vi skal ikke gå inn i detaljene, men det er en definisjon av Oslo 1 som jeg har hentet ut av Store leksikon. Den er kortfattet, men i hovedsak så forteller den hva Oslo 1 egentlig er. Det gjelder gjensidig anerkjennelse av de to partene og innføring av palestinsk selvstyre gjennom en periode på 5 år. Det skulle først skje på Gaza-stripen og i deler av Vestbredden, og senere skulle det ende opp i en sluttavtale, en sluttstatusavtale, som skulle da ende opp i en endelig fredsavtale. Oslo 2-avtalen fra 1995, den ble undertegnet også i Washington. Den var signert av Israels statsminister og PLOs formann Yasser Arafat, og den hadde en rekke stater med som vitne, som påtegnet avtalen som vitne. Det var USA, Russland, EU, Egypt, Jordan og Norge. Altså Norge hadde en meget aktiv rolle når det gjaldt ikke bare å tilrettelegge forhandlingene, men sto også som vitne til at denne avtalen var riktig fremforhandlet, og at dette hadde gått rett for seg. Her nevner jeg bare kort noen, skal vi si, milepæler i Oslo-prosessen. Det er de to avtalene, Oslo 1, prinsipperklæringen, og Oslo 2, nederst der, interimsavtalen kalles den, fordi den avtalen er egentlig en midlertidig avtale som skal gjelde frem til man får ferdigstilt de endelige fredsforhandlingene, eller sluttstatusforhandlingene, som de gjerne kalles. Imellom der, fra 1994, hadde vi en avtale som kalles Gaza-Jeriko-avtalen, som setter vilkår for Israels tilbaketrekning fra Gaza og Jeriko som de første skrittene hvor PLO skulle komme inn og på en måte etablere den palestinske selvstyremyndigheten ledet av PLO. I mellomtiden så husker vi at det var ting som gikk galt. Det tidsskjema som Oslo 2-avtalen hadde satt opp, at de skulle innen et år, skulle komme frem til sluttstatusforhandlinger og forhandlinger om en endelig fredsavtale, det skjedde ikke. Og årsakene var at prinsipperklæringens og interimerklæringens avtalens prinsipper
ble ikke oppfylt fra de palestinske myndighetens side. Terroren skulle ta slutt, det gjorde den ikke. Det var avtalt. Og det skulle skje en gjensidig anerkjennelse av disse forhandlingspartene som reelle parter. Israels rett til å eksistere som selvstendig stat skulle anerkjennes. Det skjedde ikke. Det skjedde noe som lignet på det i en brevveksling, men dette var ikke det vi kan kalle folkerettslig holdbare vedtak om anerkjennelse. Og det viktigste var, den viktigste mangelen i den perioden var at terroren holdt ikke opp. De palestinske myndighetene var ikke i stand til å få disse terroristorganisasjonene, disse militsene, som var i hovedsak styrt av Fatah og andre organisasjoner, fikk dem ikke til å holde opp med å terrorisere israelerne. Dermed så sto disse interimsforhandlingene i stampe. Så ble det i årene etterpå, utover på 90-tallet og frem til 2000, holdt en rekke konferanser og gjort initiativer for å forsøke å få fredsprosessen i gang igjen. Vi hadde memorandumet i Wai fra 1998, Sharm el-Sheikh memorandum fra 1999, og Camp David-toppmøtet, som vi har hørt veldig mye om, i år 2000. Men ingen av disse initiativene greide å få de endelige fredsforhandlingene på bena. Clinton, president Clinton, USAs president, han var veldig aktiv oppi dette her. Han hadde lansert en rekke ideer for hvordan man skulle omgå problemene og få forhandlingene på bena igjen. Han var villig til å la palestinerne få betydelig suverenitet over både Jerusalem, Øst-Jerusalem, og han ville løse flyktningproblemene. Dette tilbakevendingskravet som palestinerne har. Og han hadde ideer om sikkerhet, hvor han ville engasjere en internasjonal styrke for å holde militær sikkerhetskontroll over området. Ingenting av dette lyktes han med. Sentrale dokumenter som tilhører denne perioden hvor man forsøkte å få i gang igjen forhandlingene, det var for eksempel den arabiske fredsplanen fra 2002, veikartet for fred, husker vi, Annapolis-konferansen, statsminister Olmert hadde forhandlinger, statsminister Ehud Barak forhandlet med palestinerne, og det var en rekke forslag som imøtekom de palestinske kravene veldig langt på vei. Det vi oppdaget som på en måte en regel i disse forhandlingene, alle disse konferansene, det var at når man på israelsk side hadde gjort så store innrømmelser at de palestinske myndighetene fikk innrømmet praktisk talt alt hva de forlangte, da brøt palestinerne forhandlingene og igangsatte ny terror og oppvigleri i medier og så videre. Alt det som skjedde i denne perioden, det førte til at den amerikanske sjefsforhandleren Dennis Ross, ambassadør, som hadde ansvaret fra amerikanernes side til å holde dette i gang og få i gang nye initiativer, han ga opp og endte med å skrive en bok hvor han sier at han ville ikke ha skrevet denne boken hvis det ikke var for Yasser Arafat. Han var veldig tydelig på hvor ansvaret for sammenbruddet i fredsforhandlingene lå.
La oss da gjøre et lite hopp i tid. Dette var bakgrunnen. Senter mot antisemitisme har gjennom flere år studert hva som foregikk i disse årene. Hva som egentlig skjedde i det som vi kaller Oslo-prosessen. Hvor ansvaret for de forskjellige tingene lå. Og problemet vårt er at vi har i alle disse årene hatt politiske utsagn fra norske myndigheter som sier, som legger skylden og ansvaret for manglende fremdrift på de israelske myndighetene. Vi hadde et behov for å komme til klarhet i hva dette skyldtes. Er dette riktig, som våre utenriksministrene har sagt gjennom flere år, at Israel foretar en ulovlig okkupasjon av palestinske områder, at Israel godkjenner ulovlige bosettinger på Vestbredden. Vi hører til og med fra offisielt hold, at det snakkes om Israel som en apartheidstat. Er dette sant? Hvordan forholder dette seg? Hvem er det som har ansvaret for at fredsforhandlingene ikke kommer på bena igjen? Vi har brukt mye tid på å finne dette, og vi har arbeidet sammen med et forskningsinstitutt i Jerusalem, som heter Jerusalem Center for Public Affairs. Vår kontaktmann der er en mann som heter ambassadør Alan Baker. Noen av dere kjenner skriften hans. Han har arbeidet i mange år med å studere dette. Og i bladet vårt, som kalles SMA Info, noen av dere vet jeg abonnerer på dette og kjenner godt. I de fleste av disse bladene vil dere finne artikler av han, det er han som sitter til venstre der. Artikler av han, eller av hans, eller lederen for instituttet, som heter Dory Gold. Dory Gold, han har de siste par årene fungert som departementsråd i det israelske utenriksdepartementet. Nå er han tilbake igjen i senteret og leder det. Han har tidligere vært Israels FN-ambassadør og sitter med absolutt topp kunnskap om hva som foregår. Alan Baker, han var for en del år siden Israels ambassadør i Kanada. Han har vært utenrikspolitisk rådgiver og juridisk rådgiver for det israelske utenriksdepartementet. Og han var i hele perioden hvor man forhandlet med palestinerne, var han juridisk rådgiver for den israelske forhandlingsdelegasjonen. Det er veldig få mennesker som kjenner Oslo-prosessen bedre enn han. Han samarbeider vi med om våre egne studier. Vi skal derfor gå litt grann inn i hvordan han ser på Oslo-prosessen og de avtalene som er gjort, de bestemmelsene som begge partene har skrevet under på, hva de betyr for dette forholdet mellom israelerne og palestinerne, og hvordan utlandet, deriblant Norge, forholder seg til det som skjedde under denne behandlingsprosessen. Altså, det er inngått avtaler om memorandum. Det er ikke bare Oslo 1 og 2, men i tilknytning til Oslo 2, så er det fremforhandlet en tjukk bunke med det som kalles annekser til avtalen. Det er vedlegg som regulerer alle detaljene i forholdet mellom Israel og de palestinske myndighetene. Det Alan Baker sier er at i sum
så utgjør dette regimet som bygd under Oslo 2, det utgjør det han med et juridisk uttrykk kaller lex specialis, som altså en spesial rett, spesial lovgivning, som regulerer dette spesifikke forholdet mellom de to partene. Og hvordan de to partene har avtalt å kontrollere det området som avtalen gjelder. Og området er det som kalles enten Vestbredden, eller som man kaller Judea og Samaria. Alle de avtaledokumentene som er laget i tilknytning til Oslo 2, de regulerer saksområder som inkluderer styringen, lokalstyringen, lokalmyndigheten i området, sikkerheten, valg, lokalvalg, jurisdiksjonen i hele området, menneskerettigheter, alle slags rettsspørsmål. Innenfor dette rammeverket, når det gjelder hver av partenes rettigheter og plikter til det territoriet som ligger under deres jurisdiksjon, i påvente av forhandlingene om permanent status, altså sluttstatusforhandlingene, så finnes det ingen spesifikke bestemmelser som legger begrensning på noen av partene, hverken når det gjelder planlegging, regulering eller fortsatt bygging av byer, bosettinger eller landsbyer, eller som gjelder frysing av slik virksomhet. Det finnes ikke slike bestemmelser i de avtalene som inngått. Men hva det vi hører fra våre politikere? Jo, det at det et problem tilknyttet bygging eller utvidelse av israelske bosettinger. Det hører vi stadig vekk. Vi skal vise dere eksempler på det. Og vi får høre at de bosettingene som befinner seg der er ulovlige. Vi får ganske riktig nok ikke høre hvilken lov de er ulovlige i henhold til. Men ulovlige skal de være. Vi skal komme litt mer tilbake til det. Men altså, i de avtalene som fremforhandlet og signert mellom partene, så finnes det ingen begrensninger på hva begge av partene, kan bygge av bosettinger og annet i sine respektive områder. Et av hoveddokumentene som omhandler dette med bosettinger og kan du si det sosiale liv i disse områdene, noe som kalles vedlegg 3 om sivile saker til Oslo 2-avtalen. Vedlegg 3 et veldig viktig dokument. Det regulerer alt som har med arealplanlegging å gjøre. Altså slike spørsmål som i Norge reguleres av plan- og bygningsloven, det bygd inn i vedlegg 3. Og det gjelder all bygging i hele området, både i de palestinsk styrte delene av området, som man kaller område A, vi skal komme tilbake til det, og i det felles styrte området som kalles område B, og i det området som kalles område C, hvor Israel har eksklusiv forvaltningsrett. Ikke fordi Israel har tiltalt seg det, men fordi de to partene har skrevet under på det i Oslo-avtalen 2. Og i alle disse bestemmelsene som gjelder arealplanlegging og bygging, så er det ingen begrensninger på noen av partene når det gjelder bygging i områdene som ligger under deres respektive kontroll. Altså den sentrale rettslige og politiske endringen som Oslo 2-avtalen medfører, det faktum at to av partene ble enige i påvente av utkommet av sluttstatusforhandlingene om å inndele deres respektive jurisdiksjon i Judea og Samaria geografisk i områdene A, B og C. A og B har palestinsk jurisdiksjon med noe israelsk innflytelse av sikkerhetsgrunner i område B. Område C har eksklusiv
israelsk jurisdiksjon. Der ser vi et kart som viser områdene A, B og C. Område A er de områdene hvor de store palestinske byene og befolkningsområdene ligger. De er ikke geografisk veldig store, men det er der nesten alle palestinerne bor. Så bor det noen i de gråfargede områdene, som er område B. Der har også palestinerne, så å si, all praktisk, det vi kaller kommunal forvaltning. Og i område C, der ligger alle de israelske bosettingene. Der har Israel etter skriftlig avtale med palestinerne eksklusiv rett til å regulere boligbygging og arealplanlegging og veibygging og infrastrukturbygging. Og der har også israelerne kontroll over rettsvesenet. Rettsvesenet er også fordelt geografisk på denne måten. Men nesten alle palestinerne som bor på Vestbredden, de bor under palestinsk jurisdiksjon. Og alle israelerne som bor der, de lever under israelsk jurisdiksjon. Dette er ikke på grunn av noen okkupasjon, eller fordi Israel er en okkupasjonsmakt. Dette er i medhold av en skriftlig avtale som israelske myndigheter og palestinske myndigheter har undertegnet. Oslo-avtalen og de tilleggsavtalene som er gjort til den avtalen. For de av dere som er interessert i detaljene her, for å se i hvilken detaljert grad dette er avtalt, så vil jeg foreslå at dere på PC-en går inn på Google og googler opp interimsavtalen, Oslo 2-avtalen, avtalen og Annex 3, som jeg viste til i stad. Nå er dette programmet som vi bruker på denne PC-en ikke helt kompatibelt med det opprinnelige, sånn at noen av disse linkene kom litt nedenfor rammen, så de var ikke synlige. Men overse det. Hvis dere er interessert i detaljene, så gå på internett, google opp interimsavtalen, Oslo 2-avtalen, Annex 3. Der kan dere se en kjempeavtale, et digert dokument i 40 artikler med en rekke vedlegg i tillegg, hvor alt som har med, skal vi si, kommunalt og sosialt liv, er regulert i minste detalj. En fabelaktig detaljering av ansvaret som de to partene er blitt enige om at hver av dem skal ha. Det finnes ingenting i disse områdene som ikke er regulert når det gjelder bygging, hverken av boliger eller annet. Alt sammen som skjer der, skjer i påvente av at man skal oppfylle hovedbestemmelsene i Oslo 2, som er sluttstatusforhandlingene, det vil si endelige fredsforhandlinger mellom de palestinske myndighetene og de israelske. Så lenge de sluttstatusforhandlingene ikke kommer i gang, ikke er ferdigstilt, så gjelder Oslo 2-avtalen med de tilleggene som regulerer alt sosialt liv på Vestbredden. Det er ingenting ved dette her som ikke er lovregulert. Det finnes ingen lov som noe av det som skjer der er i strid med. Område C, altså det området som er uten palestinske landsbyer, det omfatter de israelske bosettingene og de militære installasjonene som er nødvendige for Israels forsvar og sikkerhet.
har Israels myndighet og ansvar i område C inkluderer alle aspekter som vedrører de israelske innbyggerne i bosettingene og de militære installasjonene. Og alt sammen er i påvente av sluttforhandlingene, fredsforhandlingene. Så lenge fredsforhandlingene ikke kommer i gang, så består den situasjonen som er i dag. Men den er altså ikke lovløs, den er detaljregulert i disse bestemmelsene. Dette avtaleverket det innebærer en radikal endring av dette territoriets status og natur. Frem til 1995, 93-95, så var Vestbredden, Judea og Samaria under israelsk militær administrasjon, som hadde vært helt siden frigjøringskrigen i 1967. Fra 1995, fra Oslo II-avtalen, så er all forvaltning av sivile bosetninger og sivilt liv overlatt til sivile myndigheter. På palestinsk side, området A og B, er det de palestinske selvstyremyndighetene, som jo dere vet ledes av denne PLO-regjeringen, ledet av president Abbas. De styrer den palestinske siden. Og uansett hvordan du argumenterer, så klarer du ikke å få til at det som pågår der, det som skjer der, er en okkupasjonsmakt som styrer fritt i et okkupert område. Israel kan ikke karakteriseres som en okkupasjonsmakt, spesielt ikke etter at Oslo II-avtalen med sine vedlegg ble vedtatt fritt av begge parter. Altså, Israels nærvær i Judea og Samaria skjer med avtalt full tilslutning fra det palestinske lederskapet. Det må vi holde klart for oss. Det er ikke noe israelerne har tvunget palestinerne til. Men det internasjonale samfunn ser i dag ut til å ha en annen oppfatning av dette. De vedtar i sine resolusjoner og sine utspill hele tiden. De stempler Israel som okkupasjonsmakt. De beskriver områdene på Vestbredden og Gaza som okkuperte palestinske territorier. Og bosettingene omtales som ulovlige. Og dette, mener vi, det viser en hardnakket vegring mot å erkjenne realitetene i det som kalles fredsprosessen eller Oslo-prosessen. De rettslige realitetene er, som vi har beskrevet, at alt som skjer der, skjer innenfor undertegnede og vedtatte avtaler, som blant andre Norge har vært med på å bevitne med utenriksministerens underskrift. Ved å tillate seg å bli ledet av disse stater som har en politisk dagsorden, som vi kjenner fra FN, og ved å overse livsviktige og seriøse avtaler mellom PLO og Israel, hvor statusen til Gaza-stripen og Vestbreddens territorier er gjensidig omdefinert, og ved å overse den rettsdannende historien bak den 4. Genève-konvensjons bestemmelse, så opptrer vestmaktene og FN i strid med folkeretten. Det er ikke Israel som bryter folkeretten. Det er vi. Når vi hele tiden har et forhold til Oslo-avtalene som viser at vi ikke anerkjenner hverken deres prinsipper eller deres ord og bokstav. Når
vår utenriksminister erklærer til mediene at han er bekymret for bygging av israelske boliger i israelske bosettinger, da er det han selv som uttaler seg i strid med inngåtte avtaler. Og folkeretten, som vi vet, det er summen av alle inngåtte avtaler mellom statene eller andre parter. La oss ta et eksempel. For et år siden så dukket det opp en sak. Det skjedde i forbindelse med USAs inngåelse av den atomavtalen med Iran, hvor det oppstod et behov for å avlede oppmerksomheten fra kritikken mot Iran-avtalen. Og da reiste USA et spørsmål om israelernes atferd i en liten landsby eller et sted på Vestbredden som heter Susia, om den kunne være i strid med folkeretten. Susia var en gang i tiden, i historisk tid, helt tilbake til bysantinsk tid, en jødisk bosetting i det sørlige Judea. Stedet ligger i området C. Dette er et bilde fra utgravingen av en jødisk synagoge fra bysantinsk tid. Det er et veldig interessant arkeologisk område. I senere år har arabere, palestinere, med penger de har mottatt fra EU og litt støtte fra Norge, så har de satt opp noe som de kaller en landsby på dette stedet. I området rundt, det er et stort utmarksområde, der er det en del beduiner som heter sauer. Og de har da fått det for seg at de oppe i disse gamle utgravde ruinene skal sette opp en landsby som de har fått penger til. Den ser, eller så, slik ut. Dette havnet innenfor det israelske rettsvesenet, som vedtok helt opp til høyesterett at den byggingen vi ser bildet av her var ulovlig. Palestinerne med støtte fra Europa har ingen lov å bygge noe som helst i området C uten at dette er behandlet som byggesak i medhold av Oslo 2-avtalens anneks 3, som bestemmer hvordan byggesaker skal behandles i dette området. Disse strukturene var det hverken søkt byggetillatelse for, eller var behandlet på annen måte av israelske myndigheter, slik Oslo 2-avtalen og dens annekser bestemmer. Så vedtaket var at dette måtte rives. Det skapte en storm av medieoppmerksomhet, hvor fra norsk side så tror jeg til og med det var Svalbard-presten som offret ferien sin i fjor for å sitte der og passe på at det ikke skulle komme noen og rive ned landsbyen. Det sto omtalt i norske medier. Så engasjementet er stort. Men hva er det Svalbard-presten ikke har lest? Jo, det er selvfølgelig Oslo 2-avtalen, som Yasser Arafat og andre fikk fredspris for. Den har de ikke lest, for der står det at det tilligger eksklusivt israelske myndigheter å drive byggesaksbehandling i området C. Men også det norske utenriksdepartementet deltok i denne protesten. De utsette offisiell protest mot rivingen av denne gamle landsbyen som nylig var reist med EU-midler. Altså, her om igjen, dette oppfattet jødene som en internasjonal politisk pogrom
rettet mot den jødiske rettsstaten. Og utenriksminister Brendes påstand om at Israels behandling av saken er skadelig for muligheten til å starte fredsprosessen igjen, den er usann og svært alvorlig, fordi det er hans egen behandling av saken som saboterer den Oslo-avtalen som fredsprosessen bygger på. Her ser vi hvordan sakene snus på hodet, ikke bare i Ramallah, men også på Håkon den syvendes plass i Oslo. Og dette er ikke noe man mener eller noe man påstår av politiske grunner, dette er dokumentert. I bladet vårt, SMA Info, har vi i løpet av det siste året forsøkt å dokumentere disse forholdene. Jeg tror det var i to siste numrene fra 2015 at vi gikk nokså detaljert inn i disse sakene og dokumenterte hvor feilaktig påstandene fra vårt eget utenriksdepartement er. Vi fikk med oss en kanadisk kollega av meg som heter David Mattas til å gjennomgå en korrespondanse som vi har hatt i mange år med utenriksdepartementet og analysere denne korrespondansen, UDs svar på våre spørsmål, og hvor man påviser veldig tydelig og forholdsvis enkelt at utenriksdepartementet mangler kompetanse på det området som er det sentrale forvaltningsområdet for norsk utenriksdepartement, nemlig forholdet til utlandet og forholdet til folkeretten. Folkerett skal være utenriksdepartementets fagansvar. Utenriksdepartementet har et konstitusjonelt ansvar for Norges forhold til utlandet, som er regulert i internasjonale avtaler, konvensjoner og traktater, som utenriksdepartementet er forvaltningsmyndighet for. Når dette utenriksdepartementet dokumenterer gjennom sine skriftlige svar på våre spørsmål at de rett og slett ikke kan internasjonal rett, de vet ikke hva folkerett er, de vet ikke hvilke bestemmelser som gjelder på disse områdene, da har vi et problem, ikke mellom Israel og palestinerne, men i norsk offentlig forvaltning. Det problemet er stort, og det er hovedårsaken til at vi har engasjert oss så sterkt i dette temaet. Et eksempel til. Så sent som i sommer i juli så inviterte Frankrike til en ny internasjonal konferanse om fredsprosessen. De ville ha den i gang igjen med en konferanse i Paris. Og den konferansen som de holdt i juli, der var ikke engang Israel invitert. Og Israel har så sent som i forrige måned, i oktober, sendt signal til den franske regjeringen at de kommer ikke til å være med på en sånn ny internasjonal konferanse. Den har ingen hensikt. De franskmennene, i likhet med alle andre, må gjøre, det er å sette seg inn i hva som allerede er avtalt i fredsprosessen. Det står der svart på hvitt, og det kan man ikke felle til. Hvis ikke Oslo-avtalene blir fulgt og tatt alvorlig, så eksisterer det ingen fredsprosess. Fredsprosessen ble vedtatt i Oslo-avtalene, og alt som skjer som har skjedd i disse årene etter, er dokumentert og er i pakt med ikke bare Oslo-avtalene, men også de FN-resolusjonene som avtalene bygger på, nemlig Sikkerhetsrådets resolusjon 242 fra 1967 og resolusjon 38 som ble vedtatt etter Yom Kippur-krigen. Det er disse avtalenes innebød, tekst, som skal oppfylles i fredsprosessen. Og dersom man ikke tar hensyn til det, så kommer man jo ingen vei. Da oppfyller man ikke FNs krav
om at partene skal forhandle seg frem til endelige, sikre og internasjonalt vedtatte grenser, i tilfelle en tostatsløsning, og løsning på flyktningproblemet, som også har vært et FN-krav, en rettferdig løsning. Hvis man bare legger til side alt dette som er avtalt og som er forutsetninger for fredsprosessen, da er det ingen fredsprosess. Der er ingenting å blåse nytt liv i. Og da kan man slutte med disse her utspillene. Men stadig vekk så ser vi dette i mediene. Om igjen og om igjen. At ikke bare våre egne statsråder, men også alle andre rundt omkring, EU, USA, Obama, John Kerry, you name them, alle sammen krever at nå må det ikke bygges flere leiligheter. Riktig nok fører man en politikk som gjør at jødene flykter fra Europa i 10.000 hvert år. Ingen spør hvor de skal gjøre av seg, hvor de skal bo. Men de er da altså nødt for å bygge boliger der hvor de har lovlig adgang til det, i henhold til internasjonale avtaler. Og Oslo 2-avtalene er et stykke folkerett. Det kan man ikke se bort fra, man kan ikke bare avvise det. Og spesielt ikke i Norge, som har påtegnet disse avtalene som vitne, og som har gått god for hele prosessen. Så meget bekymret kan man altså være for mangt, men man kan ikke være bekymret over at israelerne oppfyller sin del av inngåtte avtaler til punkt og prikke. Men det gjør man altså. Brende gir ikke opp håpet. Altså, dette er ikke bare Brende. Det var akkurat likedan hos hans forgjengere. Jonas Gahr Støre uttalte akkurat det samme. Kanskje til og med i enda krassere årlag. Ja, her ser vi igjen at dette kommer litt utenfor bildet, men så sent som for 2 måneder siden så hadde vår utenriksminister møte med den såkalte giverlandsgruppa, hvor han konstaterer at den såkalte budsjettstøtten til de palestinske myndighetene er i ferd med å minske. Han fikk beskjed om det allerede under hånden før møtet startet, at for eksempel Storbritannia hadde vedtatt å redusere sin støtte med 35 millioner dollar. Så han innrømmer at det er slik, men for å trøste sine palestinske venner, så har Norge besluttet å øke budsjettstøtten for dette og neste år. Altså, hva er det som skjer? Jo, Norge kompenserer bortfallet av internasjonal støtte til de palestinske myndighetene. Nå er det ikke mange månedene siden at det var folk fra Israel på besøk i Oslo i Utenriksdepartementet og informerte om at det var dokumentert at norsk støtte til de palestinske myndighetene ble kanalisert videre til lønnsmidler til palestinske terrorister som satt fengslet i Israel. Dette var jo en skandale, men Utenriksdepartementet innrømmet dette offentlig. De hadde ikke noe annet å gjøre fordi dette var dokumentert. Og de lovet å ta det opp i neste møte med president Abbas. Og det gjorde de naturligvis. Men hva hjelper det? Altså, Abbas kan jo bare flytte litt rundt på budsjettet sitt. Han kan ta penger herfra og derfra. Du vet aldri hvor pengene kommer fra. Og penger som kommer til de palestinske myndighetene, det videre formidles til PLO, til forskjellige strukturer. Og hvor pengene til terroristene kommer fra egentlig, det lar seg ikke gjenfinne, fordi det er ikke forskjell på den ene og den andre dollaren i den kassa. Så dette her er et nervespill som Norge er med på, og som man forsøker da å
å dempe ned opinionsoppfatningen av gjennom slike utsagn som at dette skal vi ta opp, dette skal vi ordne opp i. De har ingen mulighet for å gjøre det. Og hvorfor er dette et problem i Norge? Dette er et problem for den norske utenriksministeren fordi hvis han skal gå til Stortinget og si «Sorry, vi har gjort en tabbe. Vi har gjennom så mange år betalt så mange milliarder til en fredsprosess som ikke eksisterer. Penger som i så og så mange millioner har vært brukt til å finansiere internasjonal terrorisme. Penger som er forsvunnet i det store svarte korrupsjonshullet. Hvis han skal gå til Stortinget og si dette, si det som det er, hva skjer da? Jo, da blir jo Stortinget tvunget til å lage en skikkelig oppvask om den norske Palestina-politikken. Det er en så stor kamel å svelge at det finnes knapt noen norsk utenriksminister som har ryggrad til å bære det problemet. Og hva skjer da? Jo, man sier som Brende sier, at det statsbyggende prosjektet i Palestina, det fortsetter, det er veldig vellykket. De trenger litt mer penger, og vi må, for å holde fredshåpet ved like, så må vi fortsette å betale. Og det må vi altså, slik situasjonen er, inn i evigheten. For en fredsprosess som man skryter av, det finnes ikke. Det som har skjedd, det er at Norge allerede på et tidlig tidspunkt gikk i det vi kaller Palestina-fellen. Norge sitter i klemma, i fella, og kommer ikke ut av den av politiske grunner. Det er problemet. Hadde Norge hatt like mye mot som Storbritannia, så hadde vi begynt å skru ned bevilgningene, også vi. Fordi vi ikke klarer å se et fredsskapende resultat av alle disse milliardbevilgningene. Det kunne vært en god nok begrunnelse. Men det tør man ikke. Fordi dette er jo noe som får konsekvenser helt tilbake til 90-tallet. Da Arbeiderpartiets regjering med stor ståhei kunngjorde at de var i ferd med å løse denne konflikten på fredelig vis, og inviterte PLO til forhandlingsbordet og overøste dem med penger og anstøtte og fredspriser. Så langt tilbake går det. Det er ikke slik at det er den sittende regjeringen i Norge som sitter med problemet. Det er hele Stortinget. Det finnes vel knapt en politiker på Stortinget som ikke har vært med på dette. Kanskje et par stykker fra Fremskrittspartiet som ikke har vært med å støtte disse bevilgningene. Men ellers så er hele det norske politiske system ansvarlig for denne skandalen. Og derfor er den blitt så uløselig. At vi har mangel på penger, så hadde det vært en annen sak, da måtte noen gjøre noe. Men sånn som det er, så bare vikler man seg mer og mer inn i dette problemet. Og så overøser man Israel med anklager. Norge og FN og alle de andre. Norge har vært, og spesielt Jonas Støre, da han var utenriksminister, var veldig aktiv når det gjaldt å anklage Israel for krigsforbrytelser og det som verre var. Etter den siste Gaza-konflikten så inviterte Israel en stab av høyere militære offisere fra NATO-landene til å være med å analysere det som hadde skjedd i minste detalj. Deres konklusjon var at Israel mer enn oppfyller folkerettens krav til krigføring. Det er ingenting å utsette i forhold til krigens lover når det gjelder Israels militære aksjoner i Gaza. Men det fortelles det ingenting om i Norge.
I stedet får vi høre at president Abbas har sendt et brev til generalsekretæren for den arabiske liga, hvor han ber den arabiske liga hjelpe ham med å reise en rettssak mot den britiske regjering for å ha utstedt Balfour-erklæringen i 1917. Det får støtte. Bare noen typiske eksempler på hva vi hører. Ulovlige bosettinger i de palestinske områdene. Det finnes ingen palestinske områder i folkerettens betydning. Og den folkerettsstridige muren har vi hørt om, som man mener FN har vedtatt en dom mot. Det er ikke sant. Men i Forskningsrådets blad, der er det slik. Og så er det Israels angrep mot Gaza som er uproporsjonale. Det er også direkte feil. Men slik fortsetter den desinformerende kampanjen i norske medier mot Israel. Vi skal ikke gå gjennom alle prinsippene i folkeretten. Men dette er bare et lite utklipp fra regjeringens egen beskrivelse. Og den beskrivelse av folkerettens grunnlag, den er ganske grei den. Her ser det ut som man på regjeringshold kan dette med folkerett. Men, ja, her viser ikke alt. I nederste avsnittet her så står det at FN-pakten er en sentral rettskilde i folkeretten, og inneholder blant annet viktige regler om forbud mot bruk av makt og respekt for andre staters suverenitet. Det er riktig. Men så står det: av FN-pakten følger også at FNs sikkerhetsråds resolusjoner er bindende for samtlige medlemsland. Det stemmer ikke. Det er rett og slett uriktig. Det er ikke slik at Sikkerhetsrådets resolusjoner automatisk er bindende. Det er bare slike resolusjoner som er vedtatt i medhold av paktens kapittel 7 som er bindende. Og det gjelder gjenopprettelse av fred og sikkerhet i verden. Der hvor det er en krig, hvor man har behov for gjenopprettelse av fred og sikkerhet, der kan Sikkerhetsrådet gå inn og fatte resolusjoner som er bindende for medlemmene. Bare der. Men akkurat som i hovedforsamlingen, hvor ingen av resolusjonene er bindende, så er det også slik at i Sikkerhetsrådet så fattes det politiske resolusjoner. Rene meningsytringer som ikke har noen bindende virkninger for partene. Men i Utenriksdepartementet, som er vår høyeste ansvarlige forvaltningsmyndighet for internasjonal rett, der er de ikke klar over dette. Dette har konsekvenser for Utenriksdepartementets holdning til og tolkning av og bruk av alle slags politiske resolusjoner som vedtas i Sikkerhetsrådet. Og hvis dere går inn i SMA-bladets to siste nummer fra i fjor, nummer 3 og 4 fra 2015, der står det dokumentert og forklart eksempler på hvor feil Utenriksdepartementets embedsmenn og kvinner tar når de analyserer resolusjoner vedtatt i FN, både i hovedforsamlingen og i Sikkerhetsrådet. Dette er et problem som er noe av opphavet til de feilaktige slutninger som kommer til oss gjennom uriktige påstander fra politisk ledelse. Og det er en del av årsaken til at konfliktnivået holdes høyt. Vi skal ikke gå inn på alle de historiske detaljene, men det er noen milepæler som gjelder når det gjelder Vestbreddens folkerettslige status.
vi kjenner den gamle historien fra 49, men legg merke til i 1988 så ga Jordan avkall på det som de kalte Vestbredden, som de da hadde okkupert fra 1948 til 1967. Det kongen av Jordan gjorde, det var å erklære at han overdro dette området til PLO, samtidig som han da inndro palestinernes statsborgerskap som de hadde i Jordan. Men legg merke til at denne handlingen som av og til brukes for å definere dette som palestinsk område, det vedtaket hadde kong Hussein ingen hjemmel til å gjøre. Han hadde ikke suverenitetsrett over Judea og Samaria, Vestbredden. Derfor hadde han heller ikke myndighet til å overdra dette landområdet til noen som helst. Og derfor er den overdragelsen heller ikke folkerettslig gyldig. Den har ingen betydning som historisk folkerettslig dokument i denne sammenhengen. Et annet dokument som er kanskje litt mer interessant, det er den såkalte Levi-kommisjonens vurdering. Det er en israelsk fagkommisjon som ble opprettet under ledelse av tidligere høyesterettsdommer David Levi. De gikk igjennom alle disse problemstillingene som hadde med Judea og Samaria å gjøre. De gikk igjennom hele historien, helt tilbake så langt den går, og dokumenterte det jødiske folks historiske rettigheter til dette landområdet, slik Folkeforbundet vedtok i 1920 og 1922 at jødene hadde. Og de kom frem til at selv om Israel har ført en politikk som tillater israelere å bo frivillig i dette området i medhold av israelsk lov og rett, så er dette i påvente av resultatet av sluttstatusforhandlingene som man har avtalt. Og i lys av disse analysene som kommisjonen har gjort, så er den ikke i tvil om at Israel har enhver rett til dette området. De kan annektere det om de vil. Det er det mange israelere som uttrykker ønske om at de etter hvert vil komme til å gjøre. Årsaken til at det ikke har vært gjort hittil, det er et ønske som går helt tilbake til før krigen hos mange israelere om å dele landet geografisk mellom de palestina-arabiske befolkningene og de israelsk-jødiske. Allerede i 1937 var det vel at den britiske Peel-kommisjonen kom frem med et forslag om å dele mandatområdet i et arabisk og et jødisk del. Ledelsen for det jødiske samfunnet, de aksepterte en sånn delingsplan, men de arabiske lederne gjorde det ikke. Derfor ble det ingenting av. Det neste delingsforslaget kom i 1947, i november, da FN vedtok en resolusjon som foreslo å dele mandatområdet i en jødisk og en palestinsk del, hvor de to partene eventuelt kunne opprette sine stater. Den jødiske part, den jødiske ledelsen i mandatområdet i Palestina, de aksepterte innebyrden av denne resolusjonen. Den arabiske part gjorde det ikke, de avviste den. Og slik har dette fortsatt. Også Oslo-avtalene har innebygd i seg forslaget om deling av området. Hvordan det skal deles, hvor grensene skal gå og hvilke vilkår som ellers skal gjelde, det har de i Oslo 2-avtalen vedtatt at de skal forhandle om som to frie selvstendige parter. Detaljene i en eventuell tostatsløsning er ikke
er ikke bestemt i Osloavtalen. Det er de såkalte sluttstatusforhandlingene som man enda venter på, som eventuelt da skal fastlegge de detaljene. Og så lenge den palestinske siden ikke oppfyller de prinsippene som lå til grunn for samarbeidet fra begynnelsen av, og ikke oppfyller de vedtatte reguleringene som allerede er gjort under Oslo II-avtalen og alle dens annekser, og ikke avslutter dette politiske oppvigleriet og terroren, som var en forutsetning i det hele tatt for å komme i gang med forhandlinger, og ikke er villige til å vedta anerkjennelse av Israel som en jødisk stat, så er det ikke grunnlag for å komme i gang med sluttstatusforhandlingen. Da står dette i stampe. Men det er ingen grunn til å foregripe sluttstatusforhandlingene, for de er ikke begynt enda. Så hva som er palestinske områder, så hva som er lovlig og ulovlig, det er det ikke noe grunnlag for å påstå noe som helst om. Det som er faktum og lovlig, det er det som allerede er avtalt. Og der er det detaljerte bestemmelser, vedtatt og undertegnet av begge parter, om hvordan bosetninger og bygging og veier og infrastruktur og boliger skal skje i hele området, både det palestinsk forvaltede og det israelsk forvaltede området i Judea og Samaria. Det er situasjonen. Og vårt problem er da at våre myndigheter og andre internasjonale parter ikke ser ut til å ha innsett og forstått at det er dette som er situasjonen, at det ikke finnes noen ulovlig okkupasjon, at det ikke finnes ulovlige bosettinger. Alt sammen er regulert i skriftlige avtaler mellom den palestinske representant PLO, deres selvstyremyndigheter, og den israelske regjeringen. Det er situasjonen. Og så lenge den norske regjeringen ved utenriksministeren fortsetter å påstå at det som skjer der er ulovlig, så bidrar han til å forhindre at denne fredsprosessen kommer videre. Fordi den palestinske part er interessert i å høre slike påstander om at det er israelerne som gjør noe galt. De er ikke interessert i å liksom frata seg selv den fordelen de har ved at vår utenriksminister Brende taler deres partiske sak. Det er situasjonen, det er problemet. Så hvis det er noen som er et problem for avslutning av konflikten og inngåelse av fredsavtale, så er det våre egne myndigheter, ikke de israelske. Takk for oppmerksomheten.